journalister, kjære vekstskapere, kjære venner. Det er en stor ære å få ønske velkommen til landsfinalen i EY Entrepreneur of the Year 2021. I kveld så er det jo alle vekstskapere der ute i samfunnet som vi ønsker spesielt å hylle. Dere er faktisk alle rollemodeller for kommende generasjoners entreprenører i Norge. Årets Young Winner er Jonas Helmikstøl i Easy. Juryen mener at verdig vinner av EY Entrepreneur of the Year kategori Sustainability er Anders Aas og Frank Holm i Revac AS. Verdig vinner av kategori Scale-up er Vidar Rabben, Stig Kalnes, Øyvind Bakke i Fjord Maritim AS. Verdig vinner av EY Entrepreneur of the Year 2021 er Jonas Helmikstøl i Easy AS. Gratulerer så mye til deg.